Jeg spiller den grusomste mannen av dem alle. Kristoffer Hivju spiller bad guy i den nye norske filmen Vendieffekten. Og til Se, Hør og Denne avslører han at han brukte en spesiallinse for å få et ekstra grusomt utseende. Men det gikk ikke helt uten problemer på hjemmebane. Ja, du, eneste Kristoffer hentet barna på skolen i fullt kostyme. Han måtte prøve ut den kontaktlinsa. Det var ikke bra. Hvordan så den linsa ut da? Altså, den var så stor, altså, den går under hele øyet. Og jeg måtte ha den inne liksom, en 12 timers tid for å komme inn i, for å bli vant til den da. Så når vi hentet på skolen, så ble det veldig mange redde barn da. Kristoffer, som har blitt verdensberømt gjennom sin rolle i den populære tv-serien Game of Thrones, sier at det var en annerledes opplevelse å spille i den nye norske filmen. Det er mindre crew, det er lettere å kaste deg rundt, det er lettere å improvisere, det er lettere å ha det gøy. Hva er det du er i gang med etter det her nå? Nå holder jeg på med sesong 6 av Game of Thrones, det er neste på plakaten. Så blir det mye reising? Fram og tilbake.